Altså, oi, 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 hvilket vloggegame jeg har for tida. Jeg må få lov å skryte litt selv. Veldig stolt. Jeg tenker at vi kjører på med en aldri så liten weekend-vlog. Det kan jeg faktisk ikke huske sist jeg hadde her på kanalen. Så i dag er det fredag. Jeg har forresten helt rett utslept hår. Sånn her ser dere meg veldig sjeldent, egentlig. But we're trying something new. Men ja, herregud, så i dag er det fredag, så jeg starter vloggen i dag, og så fortsetter vi frem til søndag, så du får være med på alt. For denne helgen skjer det faktisk litt av hvert, så jeg tenkte det kunne faktisk vært gøy tatt dere med, så vi kan henge sammen. Ja, nå er jeg egentlig bare på vei til Nude Beauty-kontoret. Jeg skal bare tilbringe litt tid med damene der. Og så etterpå så må jeg til byen, altså springe så jækla mange ærender. Jeg har et Zoom-møte med Ivory-teamet. Og så kommer Karina. Det er veldig stress når man har to venninner. Jeg heter Karina med N og en med M. Karima. Så av og til så blir jeg liksom forvirret. Spesielt når jeg liksom skal henge med begge to samtidig, så blir jeg helt sånn koko i hodet. Karima kommer hit litt senere og skal ikke låne en kjole. Og så er jeg på middag med Karina senere i kveld. Ja, der ser dere. Og Camilla. Det ble veldig koselig. Det er jo to av jentene som jeg var med i Miami. Så det var veldig koselig å catche opp. Jeg har faktisk ikke sett Camilla siden Miami, og det er jo fader meg. Hvor tid var det? Typ oktober. Altså, crazy. Men, let's hang! Jeg føler meg veldig godt humør i dag. Jeg hadde liksom, ja, to vlogger siden, og så jeg var veldig nær for, og jeg hadde det ganske kjipt, egentlig. Men nå føler jeg meg veldig mye bedre, og det føles veldig digg, for det er egentlig sånn her jeg er. Jeg er egentlig liksom en veldig glad person, positiv person. Så det er ganske mye til for å liksom, for meg. Lei meg, holdt jeg på å si. But, we fought through. We're back. Så jeg kan så kjøre rundt på meg, da. It's me, yes sir! Folkens, altså nå er det veldig lenge siden vi snakket. Denne vloggen jeg har halvveis glemt dere av. Men, jeg har vært på møte med Nude Beauty. Det er alltid så koselig å være på... Slutt. Det er alltid så... Men Rami, vær så snill. Ikke gitt. Den bare blir klippt bort uansett, så det blir irriterende. Det er altså... Ok, fortsett. Det er alltid så... Vær still nå, du bare tok han nå. I hvert fall, det er alltid så... Det er alltid veldig, veldig, veldig koselig å være innom der. Fordi du vet... Og så har jeg heller ikke filmet at jeg kom til mamma etterpå, kjappis, for jeg måtte levere Gucci det, og så hadde jeg også Ivory Zoom-møte. Og det er så sykt gøy, for det blir et så stort og fint team der også, og det er altså så exciting! Det føles så bra. Sånn at, ja, herregud. Første kolleksjon med Ivory kommer i mai, fingers crossed! Altså, det er så mye gøy som kommer, og det er så fantastisk å ha team med meg som er så flinke på alt annet. Altså, jeg er flink på det kreative, og jeg vet hva jeg vil ha, men alt rundt, I need help, I need professionals, og jeg har virkelig fått verdens beste team. Jeg gleder meg til å vise dere mer av hele det også, og liksom alle de, og du vet, det ble veldig, veldig, veldig gøy. Men i hvert fall, nå er jeg da på vei hjem. Karima står og venter utenfor hos meg, stakkars. Hun må låne en kjole til bursdagen sin i morgen. Altså, det er tidenes bursdagsfest. Det er sånn 130 stykk invitert. Hun har leid et lokal eller en klubb. Og du vet, vi skal virkelig gå all out. Og jeg er egentlig litt sånn her. Susie er ikke så veldig fremme for tida, fordi jeg elsker å jobbe for tida. Jeg bare har fullt fokus på jobb. Og så, du vet, det festet i Oslo er liksom ikke det mest kule for min del. For å være helt ærlig, jeg synes det er veldig kjedelig å feste her. Og så får jeg også litt sånn halvveis sosial angst når veldig fulle folk kommer bort på byen. Og jeg forstår jo at folk gjør det, men dere vet liksom, når man er drita, det gjelder jo meg også, så har man litt mindre hemninger. Så av og til føler jeg meg faktisk som en litt sånn her, du vet, litt sånn sirkusapa når jeg er på byen. For å si det rett ut. Men det er veldig hyggelig å treffe folk, spesielt på doen. Jeg elsker når jeg går hjem til doen, og så er det masse damer der, og så begynner vi liksom å snakke sånn. Det elsker jeg. Men ja, i alle fall. Så det skjer i morgen. I kveld skal jeg på en italiensk restaurant med Camilla og Karina. Det blir også veldig koselig. Og nå er jeg bare virkelig sånn her... Jeg lever i en liten sånn torden virvelvind. På onsdag drar jeg kanskje til et annet land, litt sånn her spontant.
Så når dere ser denne vloggen, så kan det være at jeg ikke er i Norge lenger. Jeg skal overraske en person. Ja, cute, ja, cute. Ja, sånn at jeg skal ordne litt greier innenfor det også i dag. Og jeg skal fortelle dere mer om hele det greiene. Jeg må bare finne ut av ting, ikke sant vel? Men ja. That's it. Jeg er i hvert fall sykt motivert, sykt inspirert i dag. Det er fredag, jeg har hatt så sykt masse møter og bare hatt så mye sånn inspirasjonssnakk hele dag. Så egentlig skulle jeg ikke være helg, fordi at jeg ville egentlig bare hengt mer på jobb og bare liksom Men nå er det helg, så jeg skal egentlig ta helg med god samvittighet, fordi herregud, jeg har virkelig jobbet på denne her uka. Så so that's that! Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep in the lighting. Litt av helgehandel da. Veldig lyst på tortellini, så det kjøpte jeg. Kjøpte denne her sausen til å ha over. Inshallah, det smaker godt. Og så er jeg veldig interessert i å se hva denne smaker. Vanilje melk, selv om jeg egentlig ikke liker den, men sidra sa hvis jeg smeller opp i litt grann, du vet, karamellsirup og lager den da til å bli en iskaffe. Fader, jeg glemte å kjøpe isbiter. Ja. I alle fall så kan det bli godt. Og så, dere vet, jeg har fått skikkelig henge på jordbær smelter med sjokolade. Jeg fikk også plutselig veldig lyst på Oreo, har ikke hatt det på år og dag, så that's gonna be good. Og så veldig lyst å bake, mest sannsynlig på søndag, for da kommer jeg til å være barfull etter lørdagen. Og så, you know, my favorite snacks. Det er jo da blåbær med kesam og granola og litt honning på toppen, altså 10 av 10. Da var det her middagslooken. Så skal jeg stikke og møte damene på Campo di Fiorgi eller et eller annet, jeg vet ikke hvordan jeg uttaler det, men det er litt kaos her, så don't mind my apartment, but yes, let's roll. What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. Jeg vet ikke hvorfor jeg våkner klokken 9 av meg selv hver morgen uten alarm for tida. Altså, that's not me. Dere som kjenner meg vet at jeg liker å sove i hvert fall 10, kanskje 10:30. That's me. Altså, ser jeg red lip i dag. I dag er det lørdag! Jeg har ikke glemt meg. I dag er det jo 30-årsdagen til Karima. Og vi skal jo først starte med en middag om 50 minutter skal vi være der på Savanne. Da er det liksom hennes closest, og så skal vi videre etterpå, og så party all night. Dette blir kjempebra, jeg gleder meg så masse. Jeg har gått for en red lip, fordi i kveld så er det nemlig et tema, så det er liksom Oscars. Slash veldig sånn her galla. Så jeg har bestilt meg hjem en superfin lang svart kjole fra Meshke. Jeg har fortsatt ikke prøvd den på, ikke åpnet pakken engang, så dum er jeg. Så det skal jeg absolutt gjøre, for prøv den, hopefully så passer den. Hvis ikke så har jeg alltid closet full of very pretty dresses. Så det ordner seg. Jeg tenker kanskje så god for en high, sleek ponytail, fordi den kjolen er liksom lang og fin. Og så tenker jeg til red lips, er det kanskje også fint liksom bare å få håret bort. Vi gjør det. Small city thinking, I get why you left. Small minded people, sure know how to drink. I came to the party. Here is today's tonight's outfit. Altså den meske i kjolen gadde jeg faktisk ikke den nye jeg bestilte. Denne her er fra Opoly. What do you think? Dere kjenner kanskje igjen fra Dubai. Hadde på meg på en date night der. Men jeg synes denne er veldig fin. Det er fortsatt veldig sånn her pynta. So this is the look. Og så filmer jeg resten av kvelden med telefonen min, fordi jeg tror dette kommer til å bli litt av en fest. Så jeg legger kameraet mitt hjemme. Ses på telefonen, lovers!
Guys, Jesus Christ, I need a savior. Vi må ta en liten first impression på denne her nye ljusen jeg kjøpte. Nei, ljusen. Herregud, altså denne kamera og denne starten på denne her lisensen er akkurat sånn som jeg føler meg I dag, faktisk. It's Sunday, I'm very tired. La oss ta en first impression. Ja. Ja. Rett og slett, ja. Jeg sliter. Faen, jeg går, ass. Det ble litt av en fest. Jeg faktisk måtte bare lure meg under for å komme meg hjem, rett og slett. Jeg sa til alle at jeg bare måtte tisse. Lot jakken min være igjen. Der alle satt. Og så jetta jeg. Da var det nok. Da var det faktisk, men da hadde jeg bare holdt på fra 4 på kvelden til typ sånn 1:30. Tror jeg, ja. Altså, nemmen altså gud, men gud. Jeg til og med gikk på do plutselig midt I det, og måtte spy. Men det var bra, for jeg følte meg veldig bra etter det. Ja. Og jeg dro ikke hjem på grunn av det, som jeg vanligvis gjør. Sist jeg spøy, så, nå skal dere få vite hvor jævlig klasse jeg faktisk. Så spøy jeg faktisk, ut av vinduet I taxien, I fart. Sånn at hele spyet bare, ja. Classy lady right here. Det var, Det sånn her sier om meg som dere ikke får se. Takk, fucking gud. Og det burde dere være veldig glad for. Men det var litt av en kveld. It was beautiful. Se her. Yummy, yummy. Min nydelige eggrøre. Min nydelige krydderskinke. Ost. Smør. Nå skal jeg se Love Island. Kosa meg. Denne her søndagen, altså jeg tror egentlig alle menene hadde veldig stort håp I går om at vi skal alle møtes I dag. Og ha jentekveld. I'm not moving anywhere. Jeg skal sitte her. Hele jævla dagen. På sofaen der. Skal jeg være hele dagen og bare se på serier. Det skal jeg. Faen, det her virkelig en søndag. Søndag. I should call you, see what you've been up to. I've been wondering how far did you go in 7 months. I bet you're happy and don't think that much about me. Noen timer senere, og mysfaktoren på topp. Jeg skal begynne å se gift ved første blikk. Jeg obsessed med Married at First Sight Australia. Men når det kommer til en ny norsk sesong, så jeg skal gi den en sjans. Så jo alle lysene på her. Og nå, folkens, har jeg lyst til å lage meg tortellini. Tortelloni, sorry. ja, de her faktisk veldig gode. Og det her minner meg veldig mye om å arbeide. Hadde det her hver kveld, typ. Og dere får meg akkurat som jeg I dag. It's Sunday vibes, guys. Men herregud, altså, jeg tenkte... Du vet, hver gang jeg liksom har Q&A, så får jeg spørsmål sånn her. Hvordan det egentlig å være kjent? Og det tenkte jeg egentlig jeg kan snakke litt om, fordi altså, jeg har jo ikke alltid vært kjent. Det ikke sånn at jeg bare liksom har blitt født inn I en kjent familie, og at på en måte det at folk vet hvem jeg har vært noe som jeg har vært fremst hele mitt liv. Altså, not at all. Jeg har jo vært offentlig I 8 år, så jeg skal fortelle dere litt. Men sånn som I går da, så var vi ute, og helt ærlig, hver gang jeg ute, jeg føler meg som største sirkusapen. Jeg vet ikke om jeg nevnte før, men jeg nevnte det igjen. Altså, på byen, det sånn her, det både slitsomt, men også veldig koselig. Fordi at, når man får treffe folk som følger en, så det veldig gøy liksom å kunne connecte, og liksom hilse, og du vet, liksom slå av en prat. Men det jo kun om de her menneskene veldig hyggelige. Fordi på byen så det jo ofte spesielt gutter som blir veldig sånn her tøffe I trynet, ikke sant? Så fort de har fått I seg en liten drink eller to. Og da det veldig sånn her, åh, gutter, så bedre han, gutter, gutter! Ikke sant? Og så skal de begynne å holde på. Og da blir jeg altså så jævla klein, at jeg vil bare liksom under jorda. I samme situasjoner. Så det faktisk ikke... Så veldig mye skryter av da. Det å være kjent, faktisk. Da skulle jeg ønske at det ikke var det. Og typ når man liksom sånn midt I en eller annen situasjon, så det jo også litt sånn her,
det er ikke alle som helt klarer på en måte å lese at det faktisk er en situasjon som pågår. Og da kan det også være litt slitsomt, for jeg må jo alltid være hyggelig, ikke sant? For hvis jeg har en dårlig dag, eller hvis jeg er midt oppe i Norge, eller whatever, så tenker på en måte ikke den personen som kommer bort til meg over det. Men da får de det inntrykket som jeg på en måte da gir de der og da. Og det kan liksom også være litt sånn slitsomt, fordi at jeg må bare snappe ut uansett hva jeg står i, fordi at jeg må være hyggelig, for jeg vil liksom ikke at folk skal ha et dårlig inntrykk av meg, eller liksom få en dårlig vibe av meg, eller whatever. For det handler selvfølgelig ikke om de, men det handler kanskje om noe jeg står midt oppi. Og da er det litt vanskelig å bare liksom snappe ut av det. Men ellers så tror jeg typ også at jeg har utviklet pittelitt sånn her sosial angst. Fordi for eksempel å gå i byen alene, altså sånn, typ Karl Johan eller whatever, det skjer ikke. Altså da lar jeg være faktisk, hvis ingen kan bli med meg. For jeg blir veldig sånn her, det er kanskje rart for dere, fordi på sosiale medier, og på YouTube og sånn her, så er jeg veldig out there, og jeg elsker oppmerksomheten på nettet. Men derimot, in real life, så er jeg ikke like glad i det. Da blir jeg veldig genert og veldig innesluttet, og det vet jeg at veldig mange egentlig ikke forventer av meg. Men jeg har liksom aldri vært, eller jo, jeg har faktisk vært en høylytte i klassen når jeg var mindre. Men jeg har liksom, ja, ikke liksom likt å stikke meg så mye ut da. Så egentlig er det litt sånn ironisk at det her er livet mitt i dag. But, ja, nei, det har sine gode sider, men også sine negative sider, definitivt. Men mest positive, så klart. Du kan ikke putte det her ut mot noen ting i verden. Jeg elsker jo at jeg har så mange av dere som jeg faktisk oppriktig ser på som mine venner, som bare følger meg, og som alltid finnes der, og som alltid heier. Og det er liksom sykt gøy at jeg bare kan liksom dele alt med dere, og spørre dere om råd og tips, og liksom, og rett og slett dele min reise her i livet med så mange mennesker. Det er egentlig veldig absurd å tenke på. Og også veldig absurd å tenke på at folk finner meg interessant nok til å ha følt meg i 8 år. Jeg har faktisk levd det her nå i 8 år, og det er ganske sykt. Så det var lettest, fordi jeg husker liksom helt fra PH-tiden, så var folk sånn, ja, men bare nyt det, din 15 minutes of fame, for det kommer til å gå over. But bitch, I'm still here, 8 years later. Ja, så sånn er det. Men nå skal jeg lage meg litt tortellini. Og har dere andre spørsmål vedrørende liksom det her temaet, så still de gjerne i kommentarfeltet, og skal jeg svare dere i kommentarfeltet. Nå skal jeg lage meg det her. Og så skal jeg slenge denne her sausen over etterpå. Altså, nom nom nom. Dette er virkelig en søndag. About to leave. Already packing, come with me, I'm not really asking.